Hei, hei! Dette er Vanja fra Vanja Strikk, og i dag skal jeg vise dere hvordan man kan strikke høl. Jeg er ikke noe veldig glad i å strikke sokker og strømper, men jeg tror jeg kommer til å strikke flere av dem nå som jeg har lært denne fantastiske hælen. Den skal bli seende slik ut. Jeg bruker en teknikk som heter German Short Rows, altså tyske forkorta rader. Og det hele er egentlig veldig enkelt. Det jeg liker ved å bruke denne måten å strikke her på, det er at det er ingen økninger i maskeantall. Du strikker med det samme maskeantallet som du har på den nedre delen av skaftet på strømpen din. Sånn at når du er ferdig med å strikke hælen, så er det ingen masker som skal felles inn i skjøten her, i en kile nærmest. Det betyr at du også kan strikke det samme mønstret som du har strikket på skaftet, kan du også strikke nedover på oversiden av foten, eventuelt rundt, slik du gjorde før hælen. Veldig enkelt og greit. Slik skal den bli seende ut. Nå ser arbeidet mitt slik ut. Her er altså vrangborden. Jeg har felt inn til en litt smalere strømpe, litt høye strømper dette her. Og omgangen min begynner midt bak. Nå skal jeg strikke her, og det skal gå over over halvparten av maskene på omgangen. Over 32 masker på undersiden av arbeidet. Jeg starter med å legge inn en forsterkningstråd, for jeg strikker nå med finullgarn fra Rauma, og det er 100% ull, og det er følgelig ikke spesielt sterkt til å gå på. Helst bør man kanskje strikke sokker med nylonforsterket garn, eventuelt polyamid, og det er en 25% kanskje, polyamid eller nylon i garnet. Det er det ikke dette, så jeg legger inn en tråd med spelsaugarn. Det er et hardere ullgarn, men det fungerer fint som forsterkningstråd. Jeg bruker merketråd til å vise midt bak, og den legger jeg også inn her. Så vet jeg hele tiden hvor midt bak er. Det som da blir midt under senere. Ok. Oppskriften min sier at jeg skal strikke 32 masker er på her stykket, altså 16 masker på hver side av midt under. Midt bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jeg vil nå strikke hælmaskene på en pinne, og så lar jeg maskene på toppen av foten stå igjen på den rundpinnen jeg hadde. Jeg har strikket 16 masker. Jeg snur arbeidet. Og her kommer saken. Her skal jeg gjøre min første German short row, altså tyske forkorta rader. Det gjør jeg ved å ta siste masken, løs av, som om det skulle strikkes vrang, rett over på andre pinnen. Da ser du at jeg har garnet mellom meg og arbeidet, foran arbeidet. Og så trekker jeg tråden rett opp, altså rett fra meg. Da blir maskene seende ut som en dobbeltmaske. Jeg bringer tråden fram igjen foran pinnen, og strikker vrangt tilbake igjen. Da skal jeg strikke forbi trådmerket mitt midt bak, og så 16 masker i andre retningen. Til å lage instruksjonsvideo, så er kanskje dette lovlig mange masker å jobbe med. Men jeg har fotoopptak i overmorgen, så her er det bare om å gjøre å få bruke de tingene som faktisk skal fotograferes. Jeg strikker også som en gal for å bli ferdig. Jeg strikker videre når jeg kommer til midt bak. 16 masker denne veien. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, flytte litt rundt på masken her, 9, 10, 11, 12, har du sant? 13. Få se. 13. 14. 15. Og 16. Jeg snur arbeidet mitt til rettsiden. Holder fortsatt arbeidstråden foran arbeidet, altså mellom meg og arbeidet. Tar første masken rett av, som om den skulle strikkes vrang, altså putter pinnen rett inn. Tar den løs av, trekker tråden rett bakover eller oppover, slik at masken ser ut som en dobbeltmaske. Disse maskene som kommer på rettsiden, ser litt annerledes ut enn de som kommer på vrangsiden. Men det spiller ingen rolle, det er slik det skal gjøres. Så strikker jeg rett tilbake. Det går litt raskere enn å strikke vrangt, kanskje. Pluss at nå har jeg alle maskene på den pinnen jeg skal ha dem. Det går også litt lettere. Pass på da når du strikker med forsterkningstråd at du får med deg begge trådene i hver maske. Så strikker jeg fram til dobbeltmasken, må jeg nesten kalle det. Og så her er dobbeltmasken min. Det ser ut som en dobbeltmaske fordi jeg trakk så hardt i tråden. Jeg strammet. Jeg strikker til og med den siste masken og snur før dobbeltmasken. Snur arbeidet. Og gjør det samme som jeg gjorde forrige gang. Tar masken løs av. Trekker tråden opp slik at jeg får en ny dobbeltmaske. Og strikker vrangt tilbake igjen på pinnen. Så gjør jeg det over til andre enden. Strikker til og med siste masken når jeg kommer så langt, før dobbeltmasken. Kan selvfølgelig også bruke to rettepinner i stedet for å strikke disse hælmaskene på rundpinne, sånn som jeg gjør nå. Det er bare at det er så fælt å legge fra meg pinner overalt. Eller putte dem i håret. Så jeg synes det er greit å ha dem samlet på en rundpinne. Skal vi se. Nå kommer jeg til siste masken er dobbeltmaske. Og jeg kommer da til den neste siste masken, som jeg strikker bra, snur arbeidet, har tråden mellom meg og arbeidet, tar første maske løs av, trekker tråden rett opp og bakover. Se her, den her var så stram at det nesten ikke synes at det blir en dobbeltmaske engang. Ikke tenk så mye på det, bare sørg for at du trekker tråden over masken til baksiden, og så strikker du rett tilbake. Nå har jeg strikket fram og tilbake til det som i oppskriften min sier, til jeg har 11 dobbeltmasker på hver side. Nå har jeg strikket til midt under, nå på slutten, så du kan se dobbeltmasken her. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dobbeltmasker, og så er det 5 vanlige masker, fordi jeg har 16 masker i hver retning av mitt under. Jeg merker mitt under med merketråden min. Noen liker å bruke maskemarkører. Jeg synes sånn restegarn funker like fint. Nå er jeg halvveis på hælen min, det vil si at når jeg legger sokken sidelengs, så har jeg strikket denne biten. Og hvis vi ser på den andre hælen, så nå gjenstår det da altså å strikke den andre halvdelen. Det skal jeg også gjøre ved å bruke såkalte German short rows, som denne teknikken heter. Men nå må jeg legge det ene dobbeltkastet opp på det andre. Jeg skal vise dere hvordan. Jeg begynner midt under og strikker over de 5 første enkeltmaskene mine. 3, 4, 5. Så kommer jeg til den første doble masken min. Den strikker jeg som om det var en maske. Sånn. Gjerne justere litt med trådet. Det var den ene. Så strikker jeg den neste dobbeltmasken. Og så snur jeg arbeidet. Og så skal jeg lage en dobbeltmaske oppå den dobbeltmasken jeg hadde. Jeg gjør akkurat slik jeg gjorde på første halvdelen av strømpen. Tar masken løs av med tråden foran arbeidet. Trekker tråden rett opp. Nå ser dere at en dobbeltmaske oppå en dobbeltmaske, det blir en del tråd, det blir en klump å holde styr på. Men gjør slik du har lært. Her skal jeg strikke vrang, så jeg bringer tråden frem igjen foran arbeidet. Og strikker vrang tilbake. Og da skal jeg strikke vrang forbi trådmerket midt under. Og så blir det da litt på andre siden. Jeg strikker, nå har jeg trådmerket her, 1, 2, 3, unnskyld den lyden her altså, men det er pinnene som lever sitt liv her. 1, 2, 3, 4, 5 vanlige masker. Jeg kommer til den første dobbeltmasken, som ser litt annerledes ut enn det de gjør i andre enden. De gjør ingenting. Den skal strikkes vrangt, som om det var en maske. Det var den ene. Justerer trådene litt. Og så strikker jeg den neste maske også, som om det var en maske. Jeg snur arbeidet. Har tråden foran arbeidet. Tar masken løs av. Og trekker tråden rett opp og bak. Her blir det en enda større klump. Blås i det. Det blir bra til slutt. Så strikker jeg rett tilbake. Nå er jeg midt under. Her er det 5 såkalte rolige masker. Så var det den masken jeg stikket, det første dobbeltkastet mitt. Og så har jeg laget et nytt dobbeltkast oppå det forrige. Det ser ut som et dobbeltkast der nå. Det skal jeg strikke nå, som en maske. Og så skal jeg strikke dobbeltkastet fra tidligere, som en maske. Snu arbeidet. Jeg lager en dobbeltmaske oppå dobbeltmasken, tar masken løs av tråden foran arbeidet, trekker tråden rett opp, bringer den frem igjen mellom pinnene og strikker vrangt. Strikker forbi trådmerket mitt. Det hele tiden jeg forholder meg til, det er at når jeg kommer til den første dobbeltmasken, så er det den jeg lagde på forrige pinne. Den strikker jeg som om den var en maske, og så strikker jeg dobbeltmasken fra tidligere, altså fra den første halvdelen av sokken. Snur rundt,
Nå lagde jeg dobbelt maske opp en dobbelt maske. Og som sagt, dobbeltmaskene på rett siden av arbeidet ser litt klumpet ut. De gjør ikke det til slutt. Strikker rett. Tilbake. Så hele tiden altså, jeg strikker til jeg kommer til den første dobbeltmasken. Det er den dobbeltmasken som jeg lagde på forrige pinne. Den lagde jeg på forrige pinne. Strikker den dobbeltmasken som om den var en maske. Og så lager jeg en, altså strikker dobbeltmasken fra tidligere, fra første halvdel av sokken. Strikker den som om den var en maske. Snur arbeidet. Og lager en dobbeltmaske oppå denne. Strikker frem tilbake. Nå skal jeg gjøre det. Frem til jeg er på siste pinnen, så skal jeg vise dere hvordan det blir da. Ja, nå har det gått et kvarter omtrent, kanskje 20 minutter siden sist. Og jeg sa at jeg skulle vise dere hva jeg gjør på de siste pinnene, for å avslutte her. Jeg har da strikket med forkortet rader, laget dobbeltmasker oppå dobbeltmasker, slik jeg viste på de første pinnene. Og nå har jeg kommet så langt at det gjenstår at jeg ser at det er to dobbeltmasker igjen på de siste i slutten av pinnen. Og det samme i starten av pinnen på den andre. Og dere som tror at jeg skal vise dere noe helt magisk nå, dere kommer til å bli skuffet. For de siste pinnene er veldig enkle. Jeg strikker til slutten av pinnen, til jeg kommer til det første dobbeltkastet mitt. Slik jeg har gjort på alle de pinnene jeg har strikket nå på andre halvdel av perlen. Her er den første dobbeltmasken min. Det kan være veldig trangt, altså. Jeg skal bli enig i det. Særlig hvis det er 21 grader og det er litt varmt. Her. Strikker den. Og så strikker jeg den siste, akkurat sånn som jeg har gjort på alle pinner. Jeg har strikket to dobbeltkast etter hverandre. Men nå, på siste pinne fra rettsiden, så skal jeg fortsatt snu. Men denne gangen skal jeg ikke bruke såkalt German short row. Men jeg tar masken av som om den skulle strikkes rett. Og det er... Unnskyld, som om den skulle strikkes vrang. Og det er rett og slett bare fordi at den skal se bra ut når vi skal fortsette omgangen med mønster på neste gang jeg er fra rettsiden igjen. Og så strikker jeg vrangt tilbake. Jeg tenker nå at denne herlen her, den er så enkel å lage, at nå finnes det dessverre ingen unnskyldning lenger for å ikke strikke strømper. Jeg er jo ikke glad i å strikke strømper. Jeg synes jo det er så innmari kjedelig med disse fire pinnene, men da har det kommet da sånne rundpinner som er 30 cm lange, og med mine små hender så går det helt fint, eller litt sånn klønete kanskje, men plutselig så var det veldig mye greiere å strikke både ermer på kofter og strømper når jeg fikk den rundpinnen. Da smilte verden til meg. Så skal ikke jeg si da at jeg kommer til å legge vekk koftene og bli en strømpestrikker. Men jeg ser i hvert fall lysere på det med denne typen her. For her slipper man å strikke opp maske langs med kanter, og man slipper å felle inn og holde styr og telling på alle disse maskene. Nå nærmer jeg meg slutten på siste pinne som strikkes fra vrangsiden. Og her har jeg da to dobbeltkast mot slutten av pinnen, og som sagt, dere husker jeg har sagt det før, de ser litt rarere ut enn de som er i den andre enden. Men strikker dobbeltkastet, og strikker det neste. Men her tar jeg første maske av som om den skulle strikkes rett. Da vil
vil det se finest ut. Og så skal jeg strikke frem til midt under foten da. Før så het det midt bak, nå er vi midt under foten. Og da har jeg sagt tidligere at denne oppskriften har sagt at jeg skulle ha 16 masker på hver side av midt under, altså 32 masker på pinnen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 16. Nå er jeg midt under foten. Jeg merker det med merketråden min. Så kan jeg ryke av forsterkningstråden. Og så kan jeg hente fram den andre fargen min. Og fortsette med å strikke mønster rundt på pinnen. Det blir bra det. Jeg synes det blir helt aldeles strålende. Takk for at dere så på. Jeg krysser fingrene for deres egen strømpestrikking fremover. Jeg håper at jeg kan ha gitt dere noe verktøy nå. Lykke til!